og velkommen til onsdagsdebatt. I dag er det et litt annet opplegg på debatten, så derfor vil jeg først begynne med å gi litt praktisk informasjon. Debatten i dag, den blir nemlig tatt opp i samarbeid med NRK og skal forhåpentligvis sendes på radio i nærmeste fremtid. Det gjør ikke de store endringene, men det gjør at vi må ha noen andre praktiske grep enn det vi har til vanlig. Og da trenger jeg litt hjelp fra dere. For i dag skal jeg nemlig be om applaus på kommando. Så da, gjennom debatten, hvis jeg gjør sånn, så trenger jeg at dere applauderer. Så hvis jeg gjør det sånn nå, hva gjør vi da? Strålende. Dere har skjønt det. Det vil bare være ved begynnelse og slutt. Utenom da, så... dere kan få lov å be om det underveis. Utenom da, så vil debatten vare i 55 minutter. Da vi dessverre ikke var åpne for spørsmål fra salen under selve opptaket, fordi det passer ikke inn med radioformatet. Men etter de 55 minuttene, da er det applaus igjen, og så blir det ikke bare sittende, for da åpner vi altså for spørsmål fra salen. I dag skal vi, er det noen som skal rekke et fly tilbake, så derfor så går vi uten pause og rett over på spørsmål fra salen, men det vil ikke bli en da veldig lang debatt, så det skal gå veldig fint allikevel. Da tenker vi gjennom det praktiske, så hvis jeg gjør det sånn... Hei, og velkommen til debatt fra Studentersamfunnet i Trondheim. Her skal vi i dag debattere det norske skolesystemet. Mitt navn er Karin Mjør, og jeg skal lede dere gjennom kveldens debatt. Nå er det ikke lenge igjen til kommunevalg, og en av de sakene som stadig kommer opp i den politiske debatten, det er det norske skolesystemet. I kveldens debatt skal vi få høre noen av forskjellene i skolepolitikken mellom to representanter for Norges største parti, for altså Arbeiderpartiet og Høyre. For hva vil de gjøre med skolen i en tid der det er økende karakterpress, guttekrise og stadig høyere krav for å komme inn på videre utdanning? Hvordan skal vi unngå at elever faller ut forbi og gjøre skolen mer inkluderende for alle? Dette er noen av spørsmålene vi vil ta opp i dagens debatt. Med oss for å diskutere dette så har vi Mathilde Tybring-Gjedde fra Høyre, og vi har Torstein Tvedt Solberg fra Arbeiderpartiet. Begge de sitter også i utdannings- og forskningskomiteen på Stortinget. Da skal dere få begynne med deres innlegginger. Jeg tenker vi begynner med deg, Mathilde. Tusen takk for invitasjonen, og så mange har kommet. Jeg tenkte egentlig bare å gå rett og si hva jeg mener er hovedutfordringen i dagens skole, fordi det er jo det som driver de løsningene vi har. Fremtiden til norske elever avgjøres i alt for stor grad av utdannelsen til foreldrene deres, om de havner i A- eller B-klassen, hvilken skole de begynner på, og hvilken kommune de bor i. Sjansen for å fullføre videregående skole er mye lavere i Finnmark enn her i Sogn og Fjordane, selv om foreldrene har samme bakgrunn. I tillegg så ser vi at 8000 elever går ut av ungdomsskolen med så svake faglige ferdigheter at veldig mange faller ut av videregående. Og det tar for lang tid når elever henger etter å få den hjelpen de trenger. Dette er på en måte den kampen mot forskjellsskolen som har vært drivkraften bak Høyres skolepolitiske prosjekt de siste 15 årene. Og så mener jeg at de største forskjellene i skolepolitikken mellom for eksempel Arbeiderpartiet og Høyre, det er at Høyre konsekvent, systematisk, gjennom nå 15-20 år, har stått i ganske knallharde debatter for å prioritere det aller viktigste for å løfte de elevene som trenger det mest. Mens etter min mening så har Arbeiderpartiet mer endret mening i en del skolepolitiske saker annet hvert år. Kunnskapsløftet, det var starten på en ganske viktig snuoperasjon i norsk skole. Det var et sjokk i systemet da vi innså at skolen ikke bare reproduserer sosiale forskjeller, men faktisk forsterker det. Og Høyre sto da i front for å innføre grunnleggende ferdigheter, og ikke minst for å ansvarliggjøre skoler og kommuner, men man fant ut hvordan det gikk an over tid i skolen. Det viktigste for elevenes læring, det er uten tvil, ifølge all forskning, lærernes kompetanse. Så når vi nå har innført femårig masterutdanning, vi har tredoblet antall lærere som får videreutdanning, innført nye karriereveier i klasserommet, og innført krav om at alle lærere som underviser i norsk, engelsk og matte har fordypning i faget, så handler det nettopp om at vi ønsker å skape et faglig fellesskap mellom lærerne på skolene, slik at skolen er en lærende organisme som hele tiden utvikler seg. Er man gutt med foreldre med lav utdanning, så ligger man 1,5 år bak i språkutvikling når man starter på skolen. Det å satse med tidlig innsats, ha flere begynnerspesialister de første årene, det å prioritere lesing, skriving og regning, og tørre å si at det er viktigst, og det er en kamp i seg selv, det er avgjørende for å kunne utjevne de forskjellene. Jeg vil bare avslutte med å si en ting, og det er at Kunnskapsløftet var en veldig viktig reform, men vi er jo nå i gang med den største fornyelsen av norsk skole siden Kunnskapsløftet, nemlig fagfornyelsen.
Et av målene med fagfornyelsen er å fornye alle læreplanene, slanke dem, slik at det er mulig for lærerne og skolene å kunne variere og praksisrette undervisningen. Og det er helt nødvendig dersom elevene skal lære de ferdighetene de trenger for resten av livet, for å være et digitalt samfunn som stadig er i endring. Mm, veldig fint. Vær så god. Tusen takk, og takk for invitasjonen. Alle sier det jo, men jeg mener at skole er absolutt den viktigste politiske saken. For det er kunnskap som er Norges gull, ikke olje. For Arbeiderpartiet er det absolutt viktigste at vi skal ha en fellesskole der alle, uansett hva bakgrunn du har, skal få gå på skolen og ha de samme mulighetene, slik at alle skal kunne bli akkurat det de vil. Hvert år så er det 63 000 barn som begynner i første klasse på barneskolen. Dere husker det kanskje selv, denne helt fantastiske dagen der han skulle få lov til å begynne på skoleeventyret sitt. Han kommer spent, stolt, har fått ny ransel og skal begynne på skolen. Da er han liksom som svamper som er klare for å bare suge til seg kunnskap. Jeg husker i hvert fall at jeg til og med gleder meg til lekser og var veldig stolt av den skolesekken jeg hadde fått. Og det er disse 63 000 som hvert år begynner i første klasse, som er vårt ansvar som politikere å passe på at får en god skole. For det er veldig mye som er bra i norsk skole. Mathilde kommer sikkert til å ta æren for alt. Men jeg mener også at det er mye som kan bli bedre. Jeg synes dessverre vi er på vei til å få en puggeskole i Norge. Det er dessverre blitt sånn at vi har en for stillesittende skole som har blitt for teoretisk. Det er sånn at yngre og yngre elever nå sier at de synes skolen er for stressende, at det er for mye press. To av tre jenter på videregående sier at de blir stresset av skolehverdagen, og det er dessverre sånn at 40 000 barn melder at de blir regelmessig mobba. Så derfor mener jeg at vi må ta de nødvendige grepene for å gjøre skolen vår bedre. Og da mener jeg jo selvfølgelig kanskje at Arbeiderpartiet har funnet den perfekte løsningen. For vi klarer å kombinere. SV har kanskje litt en sånn lekeskole som de er opptatt av. Og Høyre er de som går i bresjen for puggeskolen, mens vi klarer å kombinere disse to tingene. Den viktigste saken for Arbeiderpartiet, det er at vi vil ha flere lærere i skolen. Lærere som har tid til å se hver enkelt elev, som har tid til at skolen blir mer praktisk. For nå er det sånn at det er så mange elever i klasserommet og så få lærere at det ikke er tid til å ta den lille ekskursjonen ut i skogen og lære naturfag med å se på kongler og trær. Du trenger flere gode lærere for at skolen også skal bli bedre. Og dessverre, under denne regjeringen, ser vi en økende lærermangel i Norge, og dessverre også flere ukvalifiserte som nå jobber i norsk skole. Og så mener jeg også den andre viktige saken for Arbeiderpartiet er en mer praktisk skole. Vi må snu pendelen vekk fra puggeskolen til en skole der det er en mer bedre balanse mellom det å lære, men også det å trives. Da må vi få for eksempel på plass sånne ting som en time fysisk aktivitet hver dag, et godt skolemåltid, slik at alle de ungene som ikke har med seg en matpakke på skolen, også er mette og gode og kan lære etter skolepausen. Det er veldig viktig for oss. Og den tredje viktige saken er at vi må hjelpe de som trenger skolen aller mest. Jeg synes det er synd å se at vi i Norge svikter kanskje de som trenger å gå på skolen mest. De som har det dårligste utgangspunktet, de klarer ikke å løfte gjennom skolen og gjennom de skoleårene som man har. Mathilde sa det, med spesialundervisning så er det alt for mange av de som får vedtak på at de trenger hjelp i norsk, trenger hjelp i matte, som ikke får den hjelpen de trenger, som har timer med folk som er ufaglærte, og som ikke gir dem den hjelpen vi trenger. Dette er det ekstremt viktig at vi får snudd, at vi får på plass en reform for spesialundervisningen, at vi får på plass en reform for SFO eller aktivitetsskolen, slik at vi klarer å få på plass en skole der vi hjelper de som trenger skolen aller mest. Takk. Da har dere, du var litt inne på det i din appell, men jeg lurer på, for en ting av de tingene jeg ser skiller dere veldig når jeg ser gjennom skolepolitikken, er jo dette med lærertetthet og hvor mange lærere det skal ha i skolen. Jeg ser at Arbeiderpartiet har jo tallfester, dere vil ha 3 000 nye lærere inn i skolen. Det har ikke dere gjort i Høyre. Hvorfor ikke?
Altså, vi har jo fått 3000 flere lærere de siste 5 årene, så det er jo åpenbart at det valgløftet har blitt oppfylt allerede. Altså, jeg er opptatt av at vi får flere gode lærere inn i norsk skole. Nå har vi innført lærernorm. Det var et gjennomslag for KrF. Og jeg er opptatt av at vi, når vi da innfører lærernorm, at samtidig holder fokus på det jeg mener er viktigst, nemlig lærerens kompetanse i klasserommet. Og det er ikke noe på en måte jeg har funnet på. Hvis du snakker med liksom, alle skoleforskere som har forsket på lærertetthet, sier at det å ha 18, 19 eller 20 elever i klasserommet, det er ikke det avgjørende. Det er elev-lærer-relasjonen og lærerens kompetanse. Så noe av det jeg mener er viktigst, de viktigste grepene de siste årene, det har vært å snakke om profesjonsstoltheten til det å være lærer, det å jobbe i faglig fellesskap på skolene. Det er ikke lenger slik nå enn på mange skoler at lærerne er både ferdigutdannet når de er 23 år, går inn i et klasserom, står alene der i mange år og underviser. Snarere tvert imot, nå er det mye mer opptatt av at man diskuterer seg imellom, har det fellesskapet for å utvikle undervisningen til det beste for elevene. Og det handler om kompetanse. Det handler om at 3 ganger så mange får etter- og videreutdanning. Det handler om nye karriereveier i klasserommet. Det handler nettopp om å forstå at skal det være attraktivt, skal det være status å bli lærer, og være engasjert i noe så viktig som pedagogikk, som undervisning, så må det støttes opp av rammevilkårene rundt. Og nå var det rekordmange som søkte lærerutdanningen. Og det sier jo litt om at det har vært en utrolig økning i status til det å bli lærer de siste årene. Og jeg tror det skyldes at man ser de mulighetene som ligger i yrket. Jeg må bare kommentere dette med puggeskole. Jeg er veldig, veldig opptatt av at man lærer å lese, skrive og regne. Jeg mener det er helt avgjørende verktøy for resten av livet. Men jeg tror ikke du lærer alle barn å lese, skrive og regne ved å pugge. Snarere tvert imot. Jeg tror det man trenger er flere verktøy for å kunne variere undervisningen. Du hjelper jo ikke elever som har ulike vansker, eller at elever som henger etter i lesing, ved at de får flere oppgaver, opplever skolen som en arena for nederlag. Så jeg er ikke, liksom, den puggeskolen er liksom fin retorikk, men det er jo ikke det man er opptatt av. Jeg er snarere tvert imot opptatt av at man unngår at trivselen faller fordi man henger etter, og fordi ingen er der og hjelper deg tidlig nok. Ja, jeg vil litt tilbake til dette med lærertetthet. Fordi at DK er veldig opptatt av å tallfeste. Hvorfor 3000, og hvorfor er det så viktig å sette et tall på det? Nei, det var som jeg sa i appellen min også. Altså, jeg mener at nok lærere i klasserommene er absolutt det viktigste grepet en tar for skolen. Det at det er nok lærere i klasserommene som har tid til å se eleven, er den beste garantien vi har for at barna skal lære mer. Men ikke minst, som jeg sa, det å kunne bevege seg utover klasserommet og gjøre andre ting enn det vi ser i skolen i dag, da, som er at en blir veldig sittende i klasserommet. Helt fra ned 6 år i første klasse nå, så sitter en liksom stille i klasserommet, og det er ikke bra. Og det er på en måte fint og forutsigbart at Mathilde skryter av den lærernormen som de har innført. Men det er dessverre en skrivebordsnorm som regjeringen har innført på en måte fra kontorene sine i Oslo. For det er jo en helt annen realitet ute i klasserommene i Norge. En har på en måte nå sagt at det skal bli en lærernorm, det skal bli flere lærere, men realiteten ute i klasserommene er jo egentlig nesten det motsatte. Man har en økende lærermangel i Norge. SSB har sagt at i 2040 så kommer det til å mangle 5800 lærere i norsk skole. Konsekvensen av at en ikke klarer å både utdanne og rekruttere flere lærere, er at det aldri har vært så mange ufaglærte som underviser i norsk skole. Så jeg synes det er litt, sånn, litt hult og merkelig at Høyre, som jo på papiret og i retorikken er veldig opptatt av liksom, gode, kvalifiserte lærere, realiteten når de har styrt norsk skole i 5 år, er at det aldri før vært så mange som er ukvalifiserte som underviser elevene i norsk skole. Nei, og grunnen til at det er sånn, er jo at høyresiden har strategisk nesten innført en del vedtak som har ført utviklingen i feil retning og ført lærermangelen oppover. En har for eksempel innført et 4-krav i matte for å kunne bli lærerstudent. Et solid vedtak som gjør at vi går glipp av mange flinke som kunne blitt gode lærere. En har innført kompetansekrav for lærere med tilbakevirkende kraft som gjør at en avskilter tusenvis av lærere, folk som vi trenger i klasserommet. Og selv om Mathilde skryter av at søkningen har gått litt opp, så er det etter år der en har falt veldig mye. Og det står fortsatt
studieplasser, lærerstudieplasser, tomme i Norge. Må få lov til å kommentere dette. Takk. For det første, det er rekordmange som søker til lærerutdanningen, så det er ikke helt riktig. For det andre, så har andelen ukvalifiserte flatet ut de siste årene. Andelen ukvalifiserte i de nordligste fylkene, der man har vært mest redd for rekruttering, det har også gått ned de siste årene. Så det er liksom noen ting må man ha med her i beregningen. Det har aldri vært færre elever per lærer på de siste 10 årene. Så vi har det laveste antall elever per lærer på de siste 10 årene. Og det har vært 3000 flere lærere de siste årene, 1000 flere lærere bare for et år siden. Så det på en måte, det går, jeg forstår at man ønsker å prøve å finne en annen skillelinje her, men sannheten er at det har vært en kraftig satsing på, for å få flere lærere inn i skolen. Men ikke minst den satsingen for å få flere lærere har ikke gått på bekostning av de kravene og den kompetansen lærerne har. Og jeg mener for eksempel at det å si at de lærerne som underviser i norsk, matte og engelsk har fordypning i norsk, matte og engelsk, og de får da videreutdanning for at det skal kunne skje, mener jeg helt avgjørende for å unngå at det er så store forskjeller mellom A- og B-klassen på en skole. Og det er noe av den største utfordringen i norsk skole, som jeg vil utfordre deg på, fordi at utfordringen i norsk skole i dag er at man er så prisgitt den skolen man går på, den kommunen man bor i. Det er den største utfordringen, og jeg mener det er sånn grunnleggende urettferdighet i det norske systemet, at man tillater at noen skoler år etter år etter år har så svake resultater, og det ikke gjøres nok av politikerne i kommunen for å gjøre noe med det. Det er den store utfordringen, og det er kompetansen til lærerne, som er med elevene hver eneste dag, det aller viktigste. Hva sier du til dette? Nei, på Stortinget så er alle partiene vel faktisk unntatt SV enige om at etter- og videreutdanning for lærere, kompetanse for lærere er veldig bra. Det er liksom det har med, bruker vi milliarder på hvert eneste år. Men det som vi sliter med å forstå, så det er vi helt enige om. Ikke sant? Den beskrivelsen til, Mathilde. Men altså, i dette så mener jeg det er, du sliter med å forklare hvorfor er det da sånn, hvis det har vært så rekordstor søkning på grunnskolelærerutdanning, hvorfor er det da sånn at studieplasser står tomme? Hvorfor er det da sånn at med det mattekravet dere har innført, så er det færre som har lyst å søke seg til, til GLU 1-7, som man sier, til småtrinnene? Og det tror jeg handler om, spesielt dette mattekravet som man har innført, som jeg synes er ganske avslørende for hvordan Høyre tenker om kunnskap og kompetanse. For når man tilstår her liksom å snakke fint om kompetanse, så har Høyre siden en helt annen måte å tenke kompetanse. For da er det tall og det er krav som er målenheten for om man er flink i noe. Og skal man bli lærer i Norge da, så mener nå Høyre siden at du må ha 4 i matte. Det betyr at hvis du har 5 eller til og med karakteren 6 i norsk, har lyst til å bli norsklærer, så sier Mathilde at nei, da kan ikke du bli lærer, for mattekarakteren er det viktigste. Det er ingen forskning i hele verden som klarer å vise at god karakter i matte gjør deg til en god lærer. Jeg tror at det som gjør deg til en god lærer er jo interesse for det fag du skal undervise i. Så Arbeiderpartiet har ment at liksom, for å kvalifisere seg til å bli lærerstudent, så er det jo bedre at den har karakterkrav på de fagene en skal undervise i, enn den litt morsomme og merkelige måten som Høyre nå gjør det på. Og jeg vil også kommentere litt det som Mathilde sa om dette med liksom profesjonsstoltheten. Og grunnen til at vi nå må snakke liksom opp læreryrket, er jo at Høyre gjennom hele 90-tallet snakket det ned. Det er sitater der Erna Solberg til og med sa at i Norge så har vi dårlige lærere. Vi trenger liksom flere, liksom bedre lærere. Lærerne i Norge er ikke gode nok, og det er grunnen til... Jeg vil gjerne konteksten til det sitatet, så kan du få lov til å slippe unna med det. Men det er hele, uansett hvor mye kontekst det er, så var det Høyre som brukte all tid å si på liksom å snakke ned læreryrket, som er grunnen til at vi nå på en måte også må snakke det opp. Jeg tror du skal kommentere her. Altså, i 2013, da hver gang vi kritiserte regjeringen, så mente jo da Jens Stoltenberg at da snakket vi ned Norge. Og det er litt det samme på en måte argumentet som blir brukt nå. Det som vårt poeng var at det å ha så lite satsning på etter- og videreutdanning til lærerne, det å ikke ønske å innføre 5-årig masterutdanning, og liksom hele tiden gå etter og ikke ønske å satse mer på læreryrket, det mente vi var en utfordring. Så er det sant at i 2005 så innførte vi økte karakterkrav for lærerutdanningen. Andelen som gjennomfører i lærerutdanningen har økt med 10 prosentpoeng. Nettopp fordi du får flere kvalifiserte søkere som har da flere sterkere ferdigheter fra videregående, og det påvirker også faktisk kvaliteten på utdanning og de dyktige lærerne vi får ut i klasserommet. Så jeg er enig i dag, vi kan godt diskutere mattekarakteren. Det er firer i P-matte fra videregående. Og i tillegg så har vi et overgangsordning hvis du ikke klarer å få det til på videregående. Men det som er med mattekarakteren er at regning er en grunnleggende ferdighet. Det skal gjennomsyre alle fag.
Så det er ikke noen spesiell ting bare mattelærer skal kunne. Snarere tvert imot. Det er ganske viktig ferdighet å kunne. I tillegg til vi ser at mattefaget er det faget hvor foreldrenes utdanningsbakgrunn har mest å si for hva en elev klarer å få til. Så det er der vi ikke klarer å utjevne sosiale forskjeller, og det er også det faget hvor flest lærerstudenter stryker på utdanningen. Så det er klart det er flere grunner til at matte har blitt hevet frem, som jeg synes er viktig. Men det er jo på en måte ikke den store skillelinjen. Det er godt å diskutere mattekarakteren. Den store skillelinjen er når man skal styre, hva prioriterer man å satse på? Og jeg mener at det Høyre har gjort gjennomgående de siste 15 årene har vært å ha liksom ganske forskningsbaserte satsingsområder for å utjevne forskjellen i skolen. Og det tror jeg er det viktigste vi må gjøre fremover. Men du driver og sier dette med at matte er så viktig, og at det er der flest stryker. Men hvorfor må da en som skal bli lærer i norsk og samfunnsfag ha mattekarakteren så mye å si? Da burde den ikke da heller kommet inn på vegne av norskkarakteren, eller da fagen skal undervise seg? Jo, altså, men regning er en gjennomgående, altså igjen en grunnleggende ferdighet som skal gjennomsyre en del fag. I motsetning til norsk? Men norsk også. Ja. Vi stiller jo nå krav innenfor noen fag, som jeg mener er naturlig å gjøre for å komme inn på lærerutdanningen. Og det er litt interessant, fordi vi innførte det samme kravet for å komme inn på sykepleierutdanningen. Og da jublet Sykepleierforbundet, for de så at det også økte statusen til yrket. Men jeg tror ikke det er firerkrav i seg selv som gjør at vi har fått rekordmange søkere på lærerutdanningen. Jeg tror det er veldig mange ulike tiltak, flere karriereveier, i tillegg til kompetansekravene, som gjør at flere ønsker å bli lærere og ser at det er en gyllen mulighet, hvor man ikke bare er ferdigutdannet som 23, men har flere veier å gå. Mm-hmm. Torse? Ja, altså, det var jo en åpenbar grunn til at Sykepleierforbundet jublet når han hadde innført et firerkrav på sykepleier. For på sykepleier så er det jo kjempeviktig å ha kompetanse på medisinutregning. Og da hadde det et poeng, og da var det liksom kunnskapsbasert. Og vanligvis i alle debatter som jeg er med Mathilde om skole, så er Mathilde veldig opptatt av at den skal gjøre ting i skolepolitikken som er kunnskapsbasert, som helst har en svær forskningsrapport bak seg, som man kan slå i bordet med og si at dette gjør vi på grunn av dette. Og når det kommer til firerkravet, så er det ikke det. Altså, det er Mathildes synsing og Høyres synsing som er det eneste de har å komme med. Det finnes ingen forskningsrapport som sier at det er å ha fire i matte, gjør de til en god lærer. Og Mathilde kan gjerne si at det er uviktig, dette firerkravet. Men jeg mener bestandt at det er også et bilde på hvordan Høyre ser på kunnskap og kompetanse. De mener at liksom skal du være flink i noe, så er det for eksempel en sånn ting som mattekarakter. Og det mener jeg er feil. Jeg har et helt annet kunnskapssyn, som handler om et bredere kunnskapssyn, der en ikke bare måles på liksom, som enkeltfag som matte, men da for eksempel på de fagene en skal undervise i. For det er også viktig at man har kjempegode kunst- og håndverkslærere i skolen, kjempegode gymlærere, for de som skal gjennom norsk skole, elevene, de trenger jo ikke bare mattenørder som lærerne deres, liksom, selv om det er bra med mattenørder, altså det er ikke det. Men du trenger at lærerne i Norge er noe mer enn bare liksom en sidikt målt på matte, og det er det dessverre Høyre har innført nå. Men jeg lurer på, hva konkret er det dere vil endre? Vil dere bare fjerne fire krav i matte, eller vil dere ha et nytt krav, eller hva er det egentlig Arbeiderpartiet ønsker her? Nei, som Mathilde sa, så var jo Arbeiderpartiet med på å innføre at det skulle være karakterkrav. Da var det tre i norsk og matte som man hadde, som var liksom de generelle kravene. Men det vi mener og har lyst til å innføre, det som jeg sa, at en bør se på å ha kvalifikasjonskrav på de fagene en skal undervise i. Det tror jeg hadde vært mye smartere, og ikke minst gjort at du kunne... Men dere ønsker fortsatt å opprettholde tre kravet i norsk og matte? Ja, det gjør jo alle. Altså, ja, men det er veldig rart. Så problemet er ikke at du har et krav spesifikt for matte. Problemet er at det er fire og ikke tre. Altså, ja. Det er problemet med Arbeiderpartiet, en del av disse tiltakene i lærersatsningen. At man er for, og så er man mot, og så er man for. Og så kommer man mellomløsning, som er vanskelig å forstå helt logikken bak. Det viktigste som jeg mener man gjorde i lærersatsningen, det var å tredoble antall som får etter- og videreutdanning, også innenfor andre fag enn bare matematikk og norsk, selv om det er en stor hovedvekt. Nettopp fordi man ser at det er det mest avgjørende for elevenes læring. Nå fikk vi nylig tall på at det er rekordmange som har søkt etter- og videreutdanning. Det har økt hvert år. 900 søkere på en ny videreutdanning innenfor spesialpedagogikk.
Altså det man kan godt kalle, altså jeg vet ikke om du kaller det teoretiske fag og det praktisk-estetiske fag, men det er i hvert fall en kompetanse som sårt trengs inn i skolen. Det samme ser man innenfor praktisk-estetiske fag, du ser det innenfor digital kompetanse, at vi har åpnet så mange nye muligheter for lærerne å kunne søke seg til, som gjør noe med hele kompetansesituasjonen i norsk skole. Og det er ikke snever kompetanse, det er ganske bred kompetanse inn i norsk skole for hva man satser på. Og jeg har også et bredt kunnskapssyn. Når jeg opptar lesing, skriving og regning de første årene, så er ikke det på bekostning av at man lærer å bli en god samfunnsborger, eller at man bruker varierte praktiske metoder. Men det er en anerkjennelse av at skolen har sviktet når 8000 elever går ut uten å mestre det, liksom, mestre det helt grunnleggende for å kunne klare seg resten av livet. Og jeg er det, mitt som største kjepphest som skolepolitiker, er de gangene jeg er i debatter med folk, og så skal man nesten, når, det gjør ikke du, altså, Torstein, men det er mange på venstre som gjør dette, hvor man bagatelliserer og bortforklarer svake resultater innenfor matte, norsk, engelsk, naturfag, med at ja, men vi gjør så mye annet som er bra, og trivselen er høy. Jeg tror det går an å få til begge deler, og det er skolens viktigste oppdrag. Ja, kommentar til deg før vi går litt videre. Ja, altså, da skal jeg avslutte med en kort innføring for Mathilde i hvordan karaktersystemet i norsk skole er. Fordi når du får tre fag... Det var en mansplaining fra høyre siden. Nei, men altså, det er noen år siden vi har gått på skolen, Mathilde, og det høres ut som... Det kan trenge en liten recap. For hvis du får tre i et fag, så har du en grunnleggende kompetanse i det faget. Og det er bra at de som skal bli lærere har en grunnleggende, altså en helt medium forståelse av norsk og matte. Det er vi alle enige om. Men det Høyre har gjort er at den sier at fire, det skal liksom, du skal ha en eksepsjonell forståelse i matte spesielt, selv om du skal da bli historielærer, selv om du skal bli norsklærer. Og det som jeg synes er så merkelig med det, er at altså det kan være at en på skrivebordet på Høyres hus synes at dette var en god idé, men konsekvensen av den politikken som Høyre nå fører er at den går glipp av tusenvis av ungdommer som har lyst til å bli lærere, som har lyst til å undervise barn i norsk eller i historie eller kroppsøving for den saks skyld. Og igjen, da, som jeg sa, samtidig som vi ser at vi kommer til å mangle 6000 flere lærere i årene som kommer, så står Høyre på sitt ideologiske blindspor og mener at liksom matte skal være, og det mattekravet må en liksom ha, for, og det liksom er det viktigste. Jeg mener vi må ta det vekk, vi må få alle disse tusen som vil inn i skolen, for vi trenger disse elevene. Og så var liksom Mathilde uenig i at vi har fått en puggeskole, og mener liksom at vi må få på plass og gjøre litt av begge delene. Og det kan vi sikkert fortsette å snakke om videre i debatten. For jeg synes, det mangler, synes jeg, fra Høyre, at det kommer noen konkrete forslag på nettopp dette med trivsel, på at vi får en skole der pendelen svinger mindre fra pygging og mer over på trivsel, og at den tar de signalene som kommer nå i større grad på alvor. For til nå så har Høyre stemt mot alle våre forslag, om det er skolemat, om det er fysisk aktivitet, om det er beredskapsteam mot mobbing. Høyre er kun opptatt av pygging. Det er helt greit for meg at de er det. Men jeg er i hvert fall mot det. Okay, ja. Jeg tror det kunne diskutert det lenge, så vi skal gjennom flere temaer, så jeg bryter litt den akkurat der. Jeg vil igjen minne om at vi sender i dag for Studentersamfunnet i Trondheim og debatterer det norske skolesystemet. Med oss har vi Mathilde Tybring-Gjedde fra Høyre og Torstein Tvedt Solberg fra Arbeiderpartiet. Noe annet som har fått veldig mye oppmerksomhet i media det siste knyttet skole, er jo denne nye rapporten til Stoltenberg-utvalget, og den mye omtaler guttekrisen. Jeg lurer på, hva er det dere ser som det mest effektive virkemidlet for å utjevne kjønnsforskjellene i skolen? Vi begynner med Mathilde. Det er et godt spørsmål. Det første man skal merke seg fra Stoltenberg-rapporten, det er at det står tydelig, vi trenger mer forskning. Og hvorfor det er kjønnsforskjeller, og hva som er tiltakene for å få det til. Så jeg tror politikere skal være såpass moderat og si at det er viktig å understreke. Samtidig så er det jo en del ting man ser. Gutter er flinkere med motoriske ferdigheter allerede i treårsalderen. Jenter er flinkere språklig og sosialt allerede i treårsalderen. Sånn at når man begynner på skolen, så må man også ha en pedagogikk, en undervisning, en lagt opp skolehverdag som er tilpasset hvordan guttene lærer. Det tror jeg er en sånn avgjørende rolle for lærerne også fremover. Hva de bør gjøre for å for eksempel ha mer fysisk aktivitet, mer praktisk læring, kortere undervisningsøkter. Men det som jeg har lyst til å trekke frem, det er det man da sier, man ser på spesialundervisningen, som også Torstein var inne på. 70% av de som får vedtak om spesialundervisning er gutter.
I fordelingen av ufaglærte assistenter, for dessverre så får 50% av dem ufaglærte assistent som følger dem opp, så ser man at guttene i mye større grad enn jentene får forfordelt en ufaglært assistent. Så jeg tror, og da ser man også at ambisjonsnivået for elever som får vedtak om spesialundervisning er ganske lavt, og man har ikke en holdning av inkludering på skolene. Jeg har møtt mange lærere som sier det er dårlig samvittighet, men det er ikke ressurser på skolene, og det er i hele ledd i kommunene, så er det ikke, man legger man ikke stor nok vekt på inkluderende undervisning som er tilpasset. Så gutta blir på en måte stemplet litt ut med en gang de faller utenfor en viss sånn ganske snever normalitetsforståelse i norsk skole, og det er det vi må ta på alvor. Mm. Er du enig i dette, eller er det andre trekk du har mer lyst til å trekke fram? Nei, altså jeg tror meg og Mathilde er ganske enige om på en måte den der problembeskrivelsen som kommer i Stoltenberg-utvalget. Det er jo egentlig helt fantastisk, men det er også litt sjokkerende at dette er første gang vi har hatt en grundig gjennomgang av på en måte kjønnsforskjellene i norsk skole. Så det var jo på tide. Og jeg synes de forslagene som de kom med er mange og spennende. Det er jo 64 forskjellige forslag som nå er på en måte man har fått på bordet. Og de fleste av de synes jeg hører fra alle partier at de har lyst til å være med og prøve ut. Det er jo ting som ser på forsinket skolestart, liksom det med mer læreplasser. Og så er vi jo sant, vi er uenige om noen av måten vi skal gjøre det på, for eksempel med en mer praktisk skole. Men det er også noen store grep jeg tror vi må ta, og på spesialundervisning tror kanskje jeg er et av de viktigste grepene vi må ta for å hjelpe guttene. Altså for å si det er også veldig klinkende klart, jeg mener at selv om vi nå har sett at det er kjønnsforskjeller i skolen, så mener jeg uansett at alle løsningene må være universelle. Vi kan ikke nå begynne med sånne gutte- og jente-løsninger, liksom, men vi kan gjøre grep som vi vet hjelper. Og de problemstillingene som rapporten drar opp, og spesialundervisning er kanskje det viktigste. Der ser vi at gutter er overrepresentert. Spesialundervisningen nå virker ikke. Der gir vi, altså folk som trenger hjelp og får utredning om at du trenger hjelp, ender opp med å ikke få den hjelpen du trenger. Det er beskrevet sånn at hvis du sammenligner det med å være lege, ikke sant? Hvis du blir syk, så går du på en måte på legekontoret. Legen gjør en utredning av at ja, du trenger liksom, akutt hjelp om å sy sammen. Men den som utfører og syr deg sammen er en helt ufaglært. Sånn er det med spesialundervisningen nå. Du har fagfolk som sitter og gjør en vurdering av at du trenger leksehjelp. Og så når du på en måte skal få den norskhjelpen eller mattehjelpen eller ja, de forskjellige fagene som er, så er det noen helt ufaglærte som i all hovedsak gjør dette. Og for Arbeiderpartiet så er det kjempeviktig da at du uansett og fortsatt skal ha den retten til spesialundervisning. Der er det et forslag på bordet, regjeringens bord nå, som er at den skal fjerne retten til spesialundervisning. Det mener jeg er feil. Norge har en rettighetsskole, og det må man på en måte fortsatt ha. Og der har jeg enda ikke sett at regjeringen har klart å gi et godt svar på hva de mener om dette. Jeg tror det er viktig i byggingen av et nytt sånn spesialundervisningssystem, at den retten fortsatt står sentralt, og at du ikke fjerner en rettighet som norske skoleelever har fått. Du har vel kanskje noen tanker om dette? Ja, veldig mye tanker. Det er sånn hjertebarn, spesialundervisningen. Jeg hadde møte med en gutt som heter Daniel Lee fra Ungdomsforbundet til Dysleksi Norge, og han skulle fortelle om sin liksom, ferd gjennom skolesystemet. Og han opplever jo nettopp dette, at han får oppfølging av ufaglært assistent, gjerne ofte liksom en gymlærer, en lærer som egentlig har andre oppgaver, eller ikke har utdanning, i hvert fall innenfor hvordan du skal følge opp barn med dysleksi. Og at den oppfølgingen kan være direkte skadelig. Og det er jo det man ser, at nesten at det har motsatt effekt. Fått mer effekt av å være igjen i klasserommet. Og jeg tror dette er liksom større også en utfordring, fordi det handler om hvordan vi ser på inkluderende og tilrettelagt undervisning. Mange av de som får vedtak om spesialundervisning kunne fått det mer tilrettelagt i klasserommet. Vi har jo sagt at vi vurderer å stille krav om at alle skoler skal ha tilgang til en tilstrekkelig antall med liksom spesialpedagogisk kompetanse, sånn at det er lettere for læreren som står i klasserommet å få noen som kan bistå i læringssituasjonene, som er kanskje er nesten avgjørende. Men jeg vil også nevne, når du snakker om kjønnsforskjeller, det er det arbeidet vi nå gjør med fagfornyelsen, og det er der jeg synes liksom, det glemmer Torsten å nevne, nemlig at vi er jo i gang med å endre alle læreplaner i norsk skole med mål om å slanke dem. Og hvorfor gjør vi det? Jo, fordi at det lærerne forteller om i dag, og elevene selv sier, er at det er så mye de skal gjennom, og da er det vanskelig å tenke tverrfaglig, det er vanskelig å trekke inn, for eksempel koble seg på mat og helse, og ha, liksom, lære på en annen måte, og skape de møteplassene. Så det er en av formålene med fagfornyelsen,
og hvor jeg vet at partene som er i utdanningssystemet er ganske fornøyd, for de føler i hvert fall at de er tett på prosessen. Og det er en veldig spennende prosess å være en del av, fordi det er staker ut retningen for norsk skole de neste 10, 15, 20 årene. Hva synes du om forslagene til de nye læreplanene som har kommet ut nå? Er du enig at det er rett vei for skolen? Ja, fagfornyelsen er jo hele Stortinget enige om. Det var den rød-grønne regjeringen som startet det arbeidet med Ludvigsen-utvalget som ble satt ned, og som har ført til at det nå startet arbeidet med fagfornyelsen. Det har vært stortingsmeldinger, det har vært stor enighet om å ha gitt i forskjellige retninger. Så det er jeg spent på å se hvordan det blir når det skal gjennomføres. Jeg tror vi kunne hatt en helt egen debatt om på en måte de farene og minene som ligger der foran oss. Men jeg merker meg jo at Mathilde unngår å svare på den lille utfordringen jeg hadde om dette med rettigheten til spesialundervisning. Altså, det er en viktig grunnplanke i det norske skolesystemet at man har et rettighetsbasert skolesystem. Og det har Arbeiderpartiet kjempet for gjennom på en måte vår 100 år lange historie, at alle skal ha den samme retten og samme muligheten. Men da har det faktisk vært sånn, og det gjør meg bekymret da, når Mathilde ikke svarer nå, at Høyre har veldig ofte vært mot når man har utvidet og passet på de rettighetene. Sant? Når retten, alle skulle få rett til videregående opplæring, så var Høyre mot det. Så derfor mener jeg det er viktig at også regjeringen nå avklarer at den ikke vil ta fra den retten som en har til spesialundervisning nå, for det mener jeg må være en videre grunnplanke, uansett hva arbeidet skal gjøre med å reformere spesialundervisningen. Da skal vi gi Mathilde en sjanse til å avklare her. Nei, jeg synes dette blir en sånn lettvint argumentasjon, for det er jo ikke vi som har foreslått å fjerne retten. Det er et utvalg som har foreslått en helt ny omlegging av spesialundervisningssystemet. Og så har vi sagt at vi kommer med en stortingsmelding etter sommeren, som skal da omfatte tidlig innsats og spesialundervisningen. Og jeg må si, jeg synes det er veldig sånn... Hvis man ikke har et alternativ, som dere ikke har, så mener jeg at det er veldig sånn uklokt å skulle liksom bare bestandt slå fast noe før man har sett hva er det man kan få til i dagens system. Jeg har vært og besøkt det som er problemet med dagens rettighet, som noen mener at er et problem, er jo at det fører til at du får veldig mye kompetanse som sitter på kontorene, og da må drive utredningsarbeidet, men så er det lite kompetanse som er på skolene, som er med barna hver dag. På en annen side så forstår jeg så himla godt de foreldrene og de brukergruppene som mener at de vet at den rettigheten veldig ofte bare er liksom en sånn papirrettighet, men det er samtidig for mange er utrolig viktig å ha, for da vet de at ikke kommunen plutselig kutter i bevilgningene over natta, ikke sant, til spesialpedagogiske hjelp. Så det er det som er diskusjonen. Jeg mener at jeg har vært på besøk noen steder som har klart innenfor dagens ordning, uten å fjerne retten, og få PP-tjenesten til å være mer på skolen. Mm. Så jeg tror absolutt det er mulig å få til. Men vi har bare, altså det er ikke, vi har bare sagt at vi er ikke villige til å liksom slå fast noe i dag før vi har sett hva kan et godt alternativ være. Men det vi derimot har sagt er at vi endrer ingenting før vi har et bedre system. Og det er en forsikring som jeg også, når jeg har møtt med brukergrupper, så har de også forstått at det føler de er en solid støtte til at det kommer til å skje store endringer før man har på plass noe som er en god oppfølging av barna som trenger det mest. Hva synes du om oppklaringen her? Nei, jeg synes fortsatt det er ganske utydelig. Men det er bare, vi har ikke bestemt oss enda. Ja, nettopp. Og det er jo det som er mitt poeng, Mathilde. Og konsekvensen av at regjeringen... Altså, det er helt riktig at dette er en rapport som kom, men den kom for et halvt år siden, og vi har hatt veldig mye innspill og tilbakemeldinger på den rapporten. Og det som jeg synes er liksom beklageligt med at regjeringen ikke klarer å gi et tydelig svar på en så liksom elementær og viktig ting, som om at det skal være en rettighet, er at også hele den debatten blir avsporet. Mathilde og meg er veldig enige om at spesialundervisning er viktig, og da må vi legge til rette for at det blir en god og stor debatt i Stortinget om hvordan vi skal rigge spesialundervisningen. Nå handler den debatten kun om en ting. Det handler om å bekjempe for og beholde den rettigheten som er. Det er du som får det til å handle om det. Nei, og... Men i den store debatten der ute, så er det sånn at alle organisasjonene som kommer til oss, det første de sier, det eneste de vil snakke om, er å beholde retten. Og hvis ikke regjeringen, jeg håper de gjør det snart, avklarer hva de mener om denne retten, så er jeg redd for at jeg kommer til å sette den nødvendige diskusjonen om å reformere spesialundervisningen helt i skyggen. Men jeg forstår jeg ikke kommer til å få det svaret fra Mathilde nå, så det får jeg bare forsone meg med. Ja, kan jeg lure på om da også er kut å gå videre til neste? Kan jeg bare legge til en ting? Du kan få en veldig kort kommentar. Ja, veldig kort kommentar, fordi det er det som er liksom utfordrende med Arbeiderpartiet i skolepolitikken, for det er liksom veldig mye kritikk av ting man som henger seg opp i, og så er det ingen alternative løsninger på så stort problem som vi ser spesialundervisningen er i dag. Og det er komplisert
komplisert. Det er vanskelig. Jeg har ikke møtt en eneste person som har det totale svaret. Men jeg skal ønske at man i hvert fall bidrar til en annen diskusjon enn bare rettigheten. Særlig på arenaer som dette, hvor vi gjerne kunne diskutert det. Ja, jeg vil ha en kjempeform spesial. Da bryter jeg av her. Da går vi videre. Og jeg vil igjen minne om at vi sender fra Studentersamfunnet i Trondheim. Og vi har med oss Mathilde Tybring-Gjedde og Torstein Tvedt Solberg. Et annet tema som har fått veldig mye oppmerksomhet i media, egentlig de siste årene, men igjen i det siste, er jo fraværsgrensen. Høyre, dere har jo tatt et ganske tydelig standpunkt, men jeg legger merke til at Arbeiderpartiet har fått litt kritikk for å ha vinglet litt i hva de egentlig mener her. Så en gang for alle, hva mener dere egentlig om fraværsgrensen? Vi er for en fraværsgrense, men vi var mot regjeringens rigide fraværsgrense. Nå har vi jo, som du sier, der, vært det. Debatten har på en måte blusset opp igjen. Det er jo fordi vi har fått en FAFO-rapport som har evaluert liksom, de første konsekvensene av fraværsgrensen. Det er jo på en måte kort tid, men likevel har sett på noen første konsekvenser. Og den ser jo, og det er regjeringen opptatt av å skryte av, at den har fått fraværet litt ned. Men dessverre så ser den jo også at frafallet har gått litt opp. Så det som vi rett og slett ser er, gjennom den FAFO-rapporten er at kortsiktig så får en fraværet ned, men spesielt da, blant de elevene med det dårligste utgangspunktet, så har frafallet gått opp, og ikke minst også faren for frafall er gått opp. Ja, men, altså, sant, det er like farlig at det er en stor fare for å falle fra med så kort sikt. Og vår løsning var rett og slett at i stedet for å ha en sånn nasjonal, veldig rigid fraværsgrense som er bestemt på et kontor i Oslo, så skal han i mye større grad ha en fleksibilitet på hver enkelt skole, der rektoren og læreren sammen med eleven kan passe på at en ser på en måte hver enkelt elev og de utfordringene en har, og en ikke nødvendigvis har et så rigid system som en har nå. Og heldigvis ser jo at regjeringen nå begynner å innse da, at den grensen de innførte var for rigid. Nå skal de gi unntak for kjøretimer og andre sånne type ting. Det er veldig bra, men det burde de kanskje sett fra starten av, før legekontorene ble på en måte fulgt opp med elever og alle de problemene som en nå ser hope seg opp. Men hvis du ser vekk fra at Høyre har stått i spissen for å få den innført, en ser jo at fraværet har gått tydelig ned. Tydelig. Ser du ikke at kan det ikke kalles en suksess? Nei, det kan ikke kalles en suksess, for vi må jo se på det som FAFO-rapporten sier. Altså, en ting er hvis det er helt minimalt da, som fraværet har gått ned, og ser en til og med på arbeidslivet, så ligger fraværet i skolen langt under det som er det gjennomsnittet til og med på sykefraværet. Så liksom at Høyre jubler, jeg tror det har gått ned fra 12 dager og 12 timer, nå er det 3 dager og 10 timer. De to dagene er bra, men på en måte sånn stor jubel og champagnekork for 2 ekstra dager på skolen liksom er jeg litt usikker på. Og også fordi at en sånn type fraværsgrense handler jo også, mener jeg, veldig mye om Høyres litt sånn snevre kunnskapssyn. Der den er veldig opptatt av å sette sånne streker og måle folk på en litt sånn rigid måte. Så derfor er ikke jeg så interessert i fraværsgrense med for en fraværsgrense som går mer fleksibel, men jeg mener helt andre ting som må gjøres, og dette er jo det eneste grepet fra høyresiden på å gjøre noe med frafallet, så vidt jeg har sett, og da mener jeg det ikke er like stor grunn til å juble like mye som... Jeg tenker du skal få begynne med å kommentere kritikken mot fraværsgrensen. Ja, absolutt. Jeg bare merker meg at det er snevert kunnskapssyn å mene at elever skal være på skolen, og da er det sånn, da har vi gått 2 forskjellige kunnskapssyn. Jeg mener at når fraværet har gått ned, kan det ifølge tallene til FAFO 20%. En annen beregningsmodell tyder på 40%. Det er ikke lite. Det er ganske mye, og det er mye å si for at man er på skolen. Og hvis man mener at det å være på skolen ikke har så stor betydning, da tror jeg man ikke innser egentlig at skolen egentlig har den verdien den har. Det som jeg mener er sånn suksess med fraværsgrensen, er at det har ført til blant annet at vi nå ser at det er flere som fullfører videregående. Vi ser at fraværet går ned. Vi ser at i all hovedsak, den FAFO-rapporten viser, det er 1 av 3 evalueringer vi har satt i gang, at det har hatt veldig positive effekter. Men det er en fare for at selvfølgelig flere kan ikke få en karakter. Det har ikke skjedd. Andelen som ikke får karakter er helt stabil, men det er en fare for det, fordi vi må gjøre andre tiltak i tillegg. Og det er jeg helt klart opptatt av.
En av de hovedgrepene vi har gjort er blant annet å styrke skolehelsetjenesten. Vi styrker oppfølgingen av elever. Vi har sagt at når elever går ut av 10. klasse med veldig svake faglige ferdigheter, for eksempel i norsk, så skal du kunne gå på videregående, men få en tilleggsintensiv undervisning i norsk. Det var noe man ikke hadde lov til tidligere. Vi lager slike modeller for å prøve å tette de kunnskapshullene og følge opp de elevene som står i fare for å falle ut. Så fraværsgrensen er viktig for å få flere på skolen, men det er selvfølgelig ikke det eneste tiltaket for de elevene som trenger det mest. Og jeg må si at dette er et klassisk eksempel på Arbeiderpartiet i skolepolitikken. De har ment 3-4 ulike ting. Det er fortsatt mange i ungdomspartiet, mange partier som er mot en fraværsgrense. Og nå fikk vi en halvveis avklaring. Men jeg synes det er et prakteksempel på at Arbeiderpartiet er vanskelig å forholde seg til når det handler om å satse på det som fungerer. Men jeg ønsker å... Jeg synes også Mathilde er ganske vanskelig å forholde seg til det mange ganger. Og jeg var veldig tydelig på hva Arbeiderpartiet mener. Og jeg er ikke veldig overrasket over at Høyre har en interesse av å si at Arbeiderpartiet er utydelig når vi er utydelige. Og det som er urovekkende med det som Mathilde sier nå, er at vi har en regjering som er ensidig opptatt av å kun lese de positive resultatene i den FAF-rapporten som har kommet. Det er mye som er bra i den rapporten, og mye som vi kan være med å juble for, men en må også være villig til å ta tak i de utfordringene som rapporten viser på. Og den er altså sånn, når alle Høyre-representantene snakket om hvorfor en skulle innføre denne fraværsgrensen, så var det liksom det viktigste var at en skulle få ned frafallet, og en skulle hjelpe de elevene som sleit mest. Og de ser en at den ikke har klart å hjelpe med denne fraværsgrensen. Den har økt faren for at de faller fra, og det er de som fortsatt har det høyeste fraværet. Og det er da vi og Arbeiderpartiet mener at det er, liksom, det er det jeg mener med, at det er snevert med det da. At den er kun opptatt av sånne fraværsgrenser og liksom den pisken, i stedet for å se på hva er det i skolen og skolehverdagen som gjør at elevene trives der og er der. Og Mathilde nevner skolehelsetjenesten. Den er ikke god nok. Nå er det sånn at du må egentlig planlegge for når du skal være syk, for det er ikke skolehelsesøstre der når elevene trenger det. Så vi har sagt at du må øremerke midlene til skolehelsetjenesten. Det har dessverre ikke regjeringen ville vært med på. Det ville gjort at vi hadde fått hundrevis av flere skolehelsesøstre ute i skolene som kunne for eksempel ha vært med å hjelpe. Nå kommer vi på et nytt tema igjen. Ja, men, ja tusen takk. Altså, det er jo FAFO-rapporten er jo her fordi vi har bestilt det. Vi har bestilt 3 forskjellige rapporter fra FAFO over tid, slik at vi kan evaluere fraværsgrensen og gjøre justeringer underveis og sette inn andre tiltak. Det er jo nettopp det vi gjør når vi innfører det såpass omfattende grep som fraværsgrensen er. Det som er åpenbart er positivt med fraværsgrensen, er jo at nå ser vi at fraværet er mindre på yrkesfag enn det er på studiespesialiserende. Og vi får noen rekord som har fått læreplass. Jeg tror nok en av årsakene til det er at bedriftene ser veldig ofte på hvor mye fravær elevene har fra yrkesfag når de ansetter noen. Og når flere er til stede på skolen, og så har det også betydning for om de får læreplass, og da om de klarer å fullføre videregående. Så jeg tror det har positive konsekvenser for mer. Så vil jeg si at jeg er veldig for å styrke skolehelsetjenesten. I 2013 så ble det 9 færre, med oss var det 300 flere på et år. Så det er åpenbart skjedd grep der også, men samtidig så må vi følge det opp videre, slik at man anerkjenner at årsakene til fravær, og særlig mye fravær, er ganske sammensatt. Noe er sosiale, psykiske problemer. Andre ting er faglig mestringsfølelse og generelt at man henger etter i fagene. Så det er en sammensatt gruppe å følge opp, og det er krevende, men det er det viktigste vi gjør. Fordi at det å falle fra i videregående har mye større konsekvenser i fremtiden enn det har hatt tidligere. Men noen i Høyre er jo så fornøyd med fraværsgrensen at de også vil innføre den i ungdomsskolen. Mm. Er du enig i dette? Vi kan ikke ha en fraværsgrense sånn som på videregående. Det er ikke det man foreslår. Men det man sier er at når 22 000 ungdomsskoleelever har mer enn en måned fravær, så er det veldig merkelig at det er massevis av kommuner som ikke har en aktivitetsplikt. Altså når fraværet for noen som er i 9. klasse er kjempehøyt, særlig noen fag, så bør det være en aktivitetsplikt for kommunen til å bare koble på det man har av instanser. Enten det er barne- og ungdomspsykiatrien, skolehelsetjenesten, om det er barnevernet, for å følge opp barnet og for å følge opp foreldrene. Og det er jeg positiv til. Men det kan selvfølgelig ikke bli en fraværsgrense sånn som på videregående, for grunnskolen er en rettighet man har. Så man kan jo ikke, det er ingen som foreslår at man skal liksom ta igjen et år eller noe, ikke sant? Det er bare snakk om å ha en mye bedre oppfølging av de barna som har mye fravær. Og det mener jeg er nødvendig. Du er vel heller ikke for å få deg inn i ungdomsskolen? Nei, det er vi veldig mot. Altså, som Mathilde også på en måte sier, jeg forstår egentlig ikke helt hvor dette forslaget kommer fra. En sånn desperat forslag
fra Høyre på å på en måte ha mer sånn pisk og plikt? For det er allerede plikt til å gå på ungdomsskolen og på barneskolen. Det er obligatorisk, og det høres egentlig ut som det Høyre sier er mot, er at liksom, rike foreldre tar ut ungene sine og drar på sydenferie, som jo er, liksom, er hovedgrunnen til at den har dette høye frafaret. Så det er mot, og jeg mener igjen, det liksom er sånn litt avslørende for hva type syn på skolen Høyre har, at alt liksom handler om disse plikten og pisken, i stedet for å stille seg spørsmålet om hva er det egentlig som gjør at barn trives på skolen, har lyst til å gå på skolen, og nå ser en at alle indikatorene på stress og press går oppover etter at Høyre har styrt skolen i 5 år. Og da er ikke de grepene som en har gjort gode nok, da må vi gjøre mer, for eksempel sånn som vi sa på skolehelsetjenesten. Ja, men jeg synes vi sliter jo fremdeles med høyt fravær, så utenom skolehelsetjenesten, hva konkret er det dere vil innføre for å få det til å gå ned hvis dere ikke vil ha fraværsgrenser? Vi vil ha fraværsgrense på videregående, men på ungdomsskolen så mener jeg at en mer praktisk skole kanskje er det viktigste. Det fremmet vi for et halvt år siden flere forslag i Stortinget for å gjøre ungdomsskolen mer praktisk. En ser jo at alt for mange til og med velger litt feil fag når de skal videre til videregående, fordi en på ungdomsskolen ikke har nok tid til å prøve seg ut i de forskjellige yrkesgruppene. Så vi foreslo at den skulle hente inn flere yrkesgrupper, sånn som liksom snekker og rørlegger, elektriker og den type faggrupper, og inn i skolen, sånn at den i større grad fikk prøvd seg i de fagene. Vi kalte det en praktisk skolesekk etter modell av den kulturelle skolesekken. Så det er liksom ett av flere grep på å få en mer praktisk skole, for dessverre er det nå blitt sånn at det er for stillesittende. Jeg vil bare si at jeg er jo, en av grunnene til at vi er i gang med fagfornyelsen er jo nettopp for å kunne ha praksisrette også ungdomsskolen. Vi innfører jo nå et valgfag som er et praktisk håndverksfag i ungdomsskolen, for at flere kan ha mulighet til å velge det. Men så er jeg selvfølgelig opptatt av at man også praksisretter og varierer undervisningen i de alle andre fagene. Og det er et viktig grep i årene fremover. Men bare for å ta et eksempel. Ja, jeg synes jeg er imot at rike foreldre tar barna sine med på ferie midt i skoleåret. Jeg mener det er en plikt til å være, at å ha et barn den skal være på skolen. Altså den rettigheten som alle andre, altså mennesker i andre land, de kjemper for. Vi har det i Norge, da kan man ikke ta ut mange uker ferie midt i skoleåret, det mener jeg. Men det er ikke de jeg nødvendigvis er mest bekymret for. Jeg snakket med en mor som har en datter som har ME, og hun opplever at når hun tar kontakt med skolen, så får hun beskjed hun kan ta igjen fagene hun går glipp av senere. Mens det moren etterspør er å kunne få da, i hvert fall noen rettigheter av hånden, som gjør at hun kan kreve at kommunen og skolen tilrettelegger, for at datteren i hvert fall kan ta noen fag. Du slipper å ta hele ungdomsskolen hvis hun blir frisk, og forhåpentligvis blir frisk. Det er sånn sammensatte årsaker at så mange er borte fra ungdomsskolen. Og det håper man kunne gjort, var å ha en mer aktivitetsplikt til kommunene og til skolene, til å tilrettelegge for barn, og sikre seg at flere barn er til stede på skolen, eller i hvert fall får opplæring. Og her er det svikt i systemet. 22 000 mennesker, barn, har over en måned fravær. Det er klart at det påvirker muligheten til å fullføre videregående. Og man kan godt liksom latterliggjøre det, eller mene at det ikke er en viktig problemstilling. Jeg mener det er ganske avgjørende. Men jeg tror heller ikke Mathilde kommer til å klare å løse det problemet som hun her beskriver med en sånn rigid fraværsgrense i det hele tatt. Ja, men, altså, da bør hun bare legge fra seg hele det forslaget. Og så mener jeg, Mathilde, at den tar alt for lett på når hun liksom sier at fagfornyelsen skal løse alt, og vi kommer til å få en mye mer praktisk skole, bare fagfornyelsen er på plass. Det tror jeg er en illusjon. Men det må på plass og flere lærere for at de skal klare å være mer ute av klasserommet og for eksempel involvere andre yrkesgrupper i klasserommet, sånn som jeg sa. Og det må mer midler på bordet for at de skal ha godt nok utstyr på ungdomsskolen. At det for eksempel er et sløydrom med materialer. Vi har satt av egne penger i budsjettet vårt til liksom et sånt sløydløft, men at det også er for eksempel penger til gamingrom, til 3D-printere, og den type ting. Så det er liksom, fagfornyelsen er bra, den er vi enige i, men Høyre liksom tror bare på den. Altså det er nesten sånn religiøst trosforhold til fagfornyelsen, men det må også penger på bordet til flere lærere, ikke minst også til utstyr, spesielt øremerket til ungdomsskolen, om man skal klare å få til mer praktisk skole. Kjem tilbake til dette med flere lærere. Ser du poenget når han... Jo, men jeg bare mener sånn, nå har det kommet 3000 flere lærere, man har innført en lærernorm, at Arbeiderpartiet fortsatt har det som sånn, sin hovedløsning på opp. Så samme religiøs forhold
forhold til det for å løse alle utfordringer. Jeg tror heller ikke det er nødvendigvis den beste løsningen alltid. For eksempel på praktiske estetiske fag så er utfordringen at nesten halvparten av lærerne har ikke noe kompetanse i det faget. Altså de er ufaglærte i faget sitt. Og det er jo en løsning man kunne gjort med bedre videreutdanning og styrka kompetansen og fagprofesjonene i praktiske estetiske fag. Og det hadde også gjort det mulig for lærerne i mange praktiske estetiske fag og også bidra inn i klasserommet de øvrige fagene og jobbe på tvers slik at man får mer praksisretting. Så det er selvfølgelig som et viktig grep for at det skal være at ikke bare de tradisjonelle teoretiske fagene blir prioritert. Akkurat dette har jo vi faktisk foreslått. Det at en i større grad skal prioritere etter- og videreutdanning til andre fag. Høyre har bare vært opptatt av at vi skal etter- og videreutdanning i norsk, matte, engelsk, som de klassiske kunnskapsfagene. Mens vi må også ha, det er alt for få som får etter- og videreutdanning. Ja, det var tre ganger færre. Men nå hører jeg at vi er på vei inn i en hel del debatt, men tid den springer for, så det er altså tid for dekkens avslutningsappell, så nå får dere ett minutt hver, og da begynner vi med deg, Torstein, denne gangen. Takk, og tusen takk for en spennende og gøy debatt. Jeg synes det er alt for sjeldent at man får lov til å diskutere på en måte den store skolepolitikken, så dette var veldig gøy. Jeg vil avslutte deg og begynte med hva som er det viktigste i skolepolitikken. Det er disse ungene, disse 63 000 barna, som hvert år starter i første klasse, som er klare som bare det, som svamper til å tiltrekke seg ny kunnskap. Nå ser vi alt for mange ting i norsk skole som går feil vei. Det med at det blir mer press, det at det er for stillesittende, at det er for teoretisk. Arbeiderpartiet vil kjempe for at den passer på at den pendelen fra teoretisk svinger over til en skole som der barna både lærer, men der de også trives. For vi må ha en skole der alle har de samme mulighetene, uansett hva utgangspunkt en har, der det er nok lærere, sånn at en som har tid til å se hver enkelt elev. Supert. Det var Mathilde. For meg så er kunnskap i skolen det aller viktigste, dersom vi skal utjevne sosiale forskjeller og sikre like muligheter for alle. Og jeg er veldig opptatt av å undersøke at gode resultater i skolen, det er ingen tilfeldighet. Det krever at man prioriterer de tiltakene man ser er viktigst for elevenes læring, trivsel, utvikling. Det første er jo da åpenbart læreren og lærernes kompetanse. Og jeg kommer fortsatt til å være en sånn drivkraft for at vi styrker videreutdanningen, også innenfor flere fag. Vi må ha kunnskap om skolen, vi må ikke være redd for å ha kunnskap om hvordan det går, snarere tvert imot. Det er viktig for å kunne sette inn målrettede tiltak der vi ser at utfordringene er større. Og vi må satse tidlig. Tidlig innsats handler om barnehagen, det handler om hva man gjør de første årene, men det handler også om at man fort avdekker når utfordringer oppstår, og at man har ressurser til å kunne gjøre noe med det. Mitt viktigste budskap er at man må tørre å prioritere det viktigste. Med da så vil jeg si tusen takk til deg, og tusen takk til Mathilde Tybring-Gjedde fra Høyre og Torstein Tvedt Solberg fra Arbeiderpartiet. Mitt navn er Karin Mjør, og da sier jeg takk for oss her på Studentersamfunnet i Trondheim. Supert, da var vi ferdig med det. Og hvis noen lurte, så er vi fremdeles på Studentersamfunnet i Trondheim. Da åpner vi altså for spørsmål fra salen. Vi har en vandremikrofon her bak med Vahini, tror jeg. Er det noen som har noen spørsmål, så er det bare å rekke en hånd i været. Og her ser jeg, da har vi allerede. Hei, la meg bare først si at norsk skole er veldig, veldig bra, og det har jo vært i evigheter. Så man, ja, det er ikke nødvendig å liksom, ofte når man hører sånne debatter, så får man kanskje inntrykk at det er kjempemye problemer, men sammenlignet med resten av verden, så skårer Norge nummer 9 på PISA-testene, så norsk skole er dritt bra. Har du jeg glemte hva jeg skulle spørre om, faktisk. Jeg må gi telefonmikken ifra meg. Ja. Det er fint med hurra opp. Jeg synes det var et veldig bra første innlegg, Johan. Ja, det var jeg med. Han fått stadfestet det, jeg er helt enig. Er det flere spørsmål? Takk. Du i Arbeiderpartiet sier jo at du er imot det fire kravet i matte, mye på grunn av at man ikke trenger matte for å undervise for eksempel samfunnsfag, historie eller norsk. Men er ikke et kjennetegn på en god lærer en som klarer å ta til seg kunnskap også i fag man ikke underviser i selv? Jo, det kan man si, men altså, sant, det er tilbake igjen til det som jeg mener er det viktige.
Når en skal gjøre grep i norsk skole, så mener det bør være kunnskapsbasert. Og det er ingen forskning eller ingenting som viser at liksom, det å ha god mattekarakter gjør at du blir en god lærer. Så derfor tror jeg at det er mye smartere å ha et system der du blir målt på, og at den oppfordrer at de som har gode karakterer i et fag kan få lov til liksom, å undervise i de fagene. At det heller er en sammenheng, at mattesammenhengen tas vekk, men at det heller er en sammenheng med karakterer i de fagene du skal undervise i. For målet vårt er jo å få liksom, lærerstudenter som er interessert i faget sitt, og som kan det, og som helst er, liksom, er nørder i det faget. Og det er det jeg mener du ikke får med Høyre sin løsning. Du går en glipp av hvert år tusenvis av unge som har lyst til å bli lærere, som er gode i det faget som de ser for seg å undervise i, som til og med gjør, det er et litt sånn urovekkende moment med dette firekravet. Nå kommer vi om et par år til å mangle norsklærere, fordi de som søker seg til lærerutdanningen nå, de har gode mattekarakterer, de har lyst til å undervise i matte, og de er gode i matte. Så nå er det liksom overkapasitet på alle som tar lærerutdanning med mattefordypning, og underkapasitet på de som tar med norsk fordypning, og vi ser også at det er underkapasitet på de som tar småfagene. For når du får et sånn litt sånn ensidig mattekrav, så blir det også sånn at du er teoretisk flinkere, og da har du kanskje også lyst til å undervise elever som er teoretisk flinkere, da har du ikke lyst til å drive med første klasse, for det er ikke høy nivå på matten i første klasse. Og det er liksom, ja, det er noen av de uheldige konsekvensene da, som har blitt med et sånt ensidig krav på matte, framfor å heller ha noe som er mer koblet til hva fag du skal undervise i. Ja, flere spørsmål. Hei, jeg har lagt merke til at mye av det dere snakker om er på en måte å gjøre skolen litt sånn større, sterkere, bedre. Og så tar man ikke helt tak i det som gjør at det er veldig mange som er utrolig stressa, og at det oppleves mye press. Er Høyre eller Arbeiderpartiet liksom villige til å se på leksefri skole, eller å fjerne karakterer for noen, eller å altså, gjøre noe litt mer strukturelle grep, da, enn å bare gi mer penger og håpe at dette går bedre? Mathilde, synes du skal få begynne der? Det kan jeg gjøre. Altså, jeg tror dette med at flere unge forteller at de sliter med stress og med psykisk helse, det er et fenomen som er ganske interessant, fordi at det begynte på 90-tallet med ganske kraftig økning. Så det er en veldig kraftig økning i 2009, og så ser man den samme utviklingen i nesten alle liksom, vestlige land. Og det er jo et ganske interessant spørsmål. Hvorfor skjer dette? Jeg tror det er ganske sammensatt, og jeg vet at det mangler forskning på det. Så det er nummer én. Man må vite hvorfor er det slik. Jeg tror det har noe med, liksom, jeg tror det har med samfunnet som helhet. Det handler om alle arenaene vi er en del av. Skolen alene tror jeg ikke har 100% av ansvaret, men det er skolen er åpenbart et sted som må lære unge å kunne regulere sine egne følelser, stressnivå, og hindre at folk er lite robuste og sliter med sin egen psykiske helse. Det ene som jeg mener er et poeng er jo det å kunne variere og praksisrette undervisningen. Da mener jeg at fagfornyelsen er et tiltak. For da innfører blant annet livsmestring som et tverrfaglig tema i norsk skole. Så livsmestring skal inn i skolen, og det tror jeg kan være en positiv retning for at unge kan snakke mer om dette mye tidligere. Og i de nye læreplanene som ble lagt frem, så er det å snakke om sine egne følelser, tanker, snakke om stress, det er liksom veldig tidlig i læreplanene i en del fag. Så det tror jeg er en viktig vei å gå. Så er jeg, altså, karakterer, jeg mener at skolene har et veldig stort ansvar i at man for eksempel har prøveplaner hvor det ikke er 10 prøver på en uke, eller man ikke har massevis av underveisvurderinger i karakterer som oppleves veldig, veldig stressende for elevene. Og jeg vet at det er mange skoler som har tatt grep, gjerne i samarbeid med elevene og foreldrene, i å få endret på det. Det tror jeg er viktig på mange skoler. Lekser. Det finnes gode lekser, det finnes dårlige lekser. Jeg er mot det dårlige og for det gode. Ikke sant? Så enkelt er det. Det finnes for mye lekser, og det finnes de leksene som faktisk er ganske motiverende og stimulerende for elevene, og som faktisk gjør at man lærer mer. Og det her er et veldig godt eksempel på at lærerprofesjonen har et veldig stort ansvar. Og det kan ikke være slik, det kan ikke være slik at lærerprofesjonen går til politikerne og krever å få med ansvar og autonomi, men så kommer det sånne spørsmål som dette, og da ønsker man at politikerne skal detaljstyre. Det må på en måte lærerprofesjonen også være gode på. Og jeg mener at det å ha mindre lekser, eller å gi annerledes lekser, hvis man har elever som forteller at det er mye stress, det er et veldig stort ansvar for lærerne og skolen.
Og jeg mener at feil hvis jeg som politiker på Stortinget forbød lærerne å kunne gi lekser dersom de mente at det var riktig for deres klasse. Torstein? Ja, da vi starter på det med karakterer, eksamen og måling. Der holder jeg nå på med et arbeid som Stortinget har bedt regjeringen gjøre, på å se på om vi kan liksom, ta ned det trykket. Da. Altså at det blir fagfornyelsen en viktig del av det. Da får en liksom, ned antall sånne kompetansemål, alle de tingene. En av de tingene som vi mener er viktig, er at en skal ha nasjonale læreplaner i stedet for at hver enkelt lærer sitter liksom, og må bruke mye tid på det. At en må ta vekk mer av det målebyråkratiet som er på hver enkelt skole. Det kan en til og med, selv om jeg har veldig lyst, det kan jeg ikke skylde på at det er Høyre som har innført det, men det har vært en utvikling i skolen da, som har vært at det er veldig sånn krav om testing, måling, og at det har blitt et veldig byråkrati, som vi fra Stortinget må på en måte si at nå er det nok, og det må man liksom ta ned. Og i tillegg så er det faktisk også sånn at mye av det er påført av kommunene selv, for i tillegg til de liksom, nasjonale prøvene, så vil hver enkelt kommune ofte måle sine elever liksom, i tillegg. Så derfor er jeg veldig glad for at veldig mange arbeiderpartikommuner så går en da til valg på at en skal liksom, ta vekk alle de kommunale testene som er liksom, på toppen. Så det er i hvert fall det er jeg veldig opptatt av at vi må liksom, få bukt med hele det der systemet. Og så på lekser, der er jeg enig med Mathilde at vi på en måte vi er jo for gode lekser. For eksempel altså, ser du på det å lære seg å lese. En av de viktigste liksom, elementene i å lære seg å lese er jo å lese. Og da for eksempel kunne ta med en bok hjem som man har lånt i biblioteket i 2. eller 3. klasse og få i lekse og lese kapittel i den. Er en viktig del av liksom, all forskning viser en god måte å lære seg å lese på. Men nå har jo lekser liksom, tatt helt av. Vi har fått et par sånne eksempler på omfattende sånne lekseplaner, og det var en fra Stavanger som var at du skulle skrive en liksom, 7-siders rapport på å bake et brød, og en skulle ha en sånn reklamekampanje for å selge dette brødet. Det var liksom, en del av lekser for å bake et brød. Så liksom, det er heimkunnskap på speed på en måte. Det er liksom, helt sykt. Så det pågår en debatt i Arbeiderpartiet da, om hva vi skal liksom til slutt mene om lekser. Noen mener til og med at vi skal forby det. Dette skal vi diskutere på landsmøtet vårt. Jeg mener nok at vi ikke må gå så langt at vi liksom skal si nei til alle lekser. Men det jeg mener er at vi må få Stortinget sette noen grenser. For som Mathilde sier, det har vært veldig lite diskusjon i lærerprofesjonen egentlig om lekser. Og da tenker jeg at vi fra Stortinget kan gi dem en start. Og det mener jeg at en må minimere lekser for de minste elevene. Første til fjerde klasse burde hovedreglene vært at det ikke er lekser egentlig i det hele tatt. Arbeiderpartiet vil ha en fritidsreform som gjør at du konsentrerer skolearbeidet til liksom fra 8 til 4, og eventuelt liksom gjør det lille som er av lekser og SFO og alle sånne ting i denne tida, og ikke må gjøre det på kveldstid. Og så må vi minimere leksene, eller gjøre de gode, fra 5. til 7. klasse, og ikke minst liksom på ungdomsskolen også, at det er liksom de relevante tingene da, en lærer på, og ikke at det blir sånne nederlagsmaskiner som vi ser nå, at de tingene du ikke kan på skolen, klarer du heller ikke å få til hjemme. Ja, så vi er enige i at vi er for gode lekser mot dårlige lekser, med andre ord. Men dette tror jeg det blir en spennende debatt om fremover, altså, for det har, liksom, det har vokst frem i alle partiene de siste årene, så jeg tror vi kommer til å høre mer av dette. Jeg er enig i mye av det Torstein sier, så var ikke det, men jeg bare synes dette med stress blant unge er ganske interessant, fordi at samtidig som mange unge forteller det, så ser vi at trivselen på skolen er veldig høy, altså det er det, også på ungdomsskolen, selv om det daler litt, og også forhold til lærere, altså veldig mange forteller at de har gode relasjoner med lærerne sine, og så forteller man om skolestress. Så det er ikke et liksom helsvart bilde, det er egentlig ganske komplekst, og jeg tror det er liksom, de arenaene unge er en del av i dag, at skolen må ta ansvar, jeg tror foreldre må ta en del ansvar, for hva er det som gjør at unge i dag føler såpass perfeksjonspress, at de må prestere på alle områder, og hvem er det som klarer å gi dem på en måte rom og tid og verktøy for å kunne regulere det på en bedre måte. Og det er ganske vanskelig å vite hvorfor det har blitt sånn. Har det alltid vært sånn, man bare ikke har satt ord på det før? Eller har det vært en massiv økning? Og hva er egentlig årsaken i samfunnet vårt som gjør at folk føler på dette? Det er ikke et lett spørsmål. Det jeg er redd for er hvis man tror at man på en måte skal, og det er ingen som foreslår det heldigvis, men at du skal liksom fjerne alt av krav til unge for å på en måte bøte på det. Jeg tror ikke nødvendigvis det kanskje hjelper heller. Jeg tror det å ha noen sånne krav, at det bør være en evne til å prioritere det, er også en viktig del av det å være ung og være en del av skolen og være for barn. Ja. Vi går videre til neste spørsmål fra salen.
Jeg har et spørsmål angående det her med kjønnsforskjeller mellom menn og kvinner, og det er jo prat om det med at gutter feiler på skolen. Jeg er veldig tilhenger av de mest objektive dataene du kan få tak i, da, og det er nasjonale prøver for 9. klassen. Og det ser du for eksempel at jenter skårer bedre enn gutter på lesing, og gutter skårer bedre enn jenter på regning. Cirka like mye begge veier. Så det virker jo som at, basert på det, som at gutter og jenter lærer cirka like mye av de ferdighetene begge to på skolen. Mm. Samtidig så virker det jo som at jenter bare er flinkere på skolen. Altså, jeg ser ikke et problem med. Altså, hvis du tar to ulike skapninger og putter dem i nøyaktig samme miljø, da er det jo nesten utenkelig at du skulle få nøyaktig samme resultat. Så jeg bare ser ikke problemet med, med det. Altså. Ser det ikke på problemet, kanskje? Jeg er enig, jeg synes også det er gøy at jentene er ganske flinke. Altså, de er flinkere på skolen enn ser det også på universitetene, ikke sant? At nå er det jenteboom på alle universitetene, og det er jo bra. Men samtidig så er det, liksom, vi må også ta på alvor det den rapporten viser, fordi også at karakterer for eksempel er så viktig når du skal søke deg inn på videregående, for eksempel. Og da ligger det noen sånn innebygde skjevheter i det systemet som gjør at, tror jeg, at jentene liksom presterer bedre, fordi det er mer sånn, altså det er en mer sånn stillesittende skole, og mindre av det praktiske i skolen, som gjør at guttene kan skinne på sine områder. Nå er det litt sånn at jentene får skinne på sine områder, men guttene får ikke skinne like mye på sine områder. Så det er der jeg mener vi må ta kanskje mest grep for å passe på at de, der en har ulike styrker, da, at en klarer å få vise det i en slags helhet som gjør at det blir rettferdig da, når en skal videre i utdanningssystemet, sånn at det ikke, for konsekvensen kan bli da, hvis den skjevheten får lov til å være, da, at gutter får et vanskeligere utgangspunkt for å søke seg for eksempel til universitet og sånt. Vi ser jo for eksempel nå at de studiene med veldig høy karaktersnitt, sånn som medisin, psykologi og sånn, der blir det veldig mange jenter, fordi liksom, denne karakterkonkurransen blir så stor, og det er jo, altså det er ikke bare dårlig for liksom studiene, men det er jo også dumt da for Norge hvis det bare skal være kvinnelige leger. Vi trenger jo liksom også der at det er en balanse. Så derfor er det viktig politikk, tenker jeg da. Jeg rekner med at du er enig i mye av dette, men har du noe annet å tilføye? Ja, altså det har jeg, fordi at vi har hatt kjønnsforskjeller siden 1914. Så det har vært en stund. Men konsekvensen er en del større. Og jeg tror det er på et område jeg har lyst til å nevne, så kanskje blir liksom større samfunnsdebatt. Men det er, hva skjer dersom du får en befolkning hvor du har veldig mange kvinner med høyere utdanning, og så har du en større andel menn som ikke har fullført videregående, eller ikke har en utdanning. Hva skjer med familie, altså for å etablere seg, for familie, for barn, som er en viktig liksom, felles arena mange trenger å være en del av. Det er trygghet i det å kunne etablere seg. Som da vi ser at det er flere og flere enslige menn, blant annet, som i tillegg da er koblet opp mot at man ikke har fullført videregående. Så det er noen liksom, samfunnselementer man kunne diskutert hvis vi hadde 3 timer til. Ikke med ta deg. Det er litt sånn alarmklokken ringer for oss gutta, da, hvis det er ganske dyst. Men det jeg har lyst til å si er at gutta gjør det bra i regning, og det er et godt eksempel på at man, den der ideen om at gutta gjør det bra i gym, og da skal man kanskje løse gutteproblemet med at man har mange flere timer gym. Jeg tror ikke det handler ikke om å skape liksom flere liksom, hva skal jeg si, litt falske mestringsøyeblikk. Det handler om å kunne tilrettelegge undervisningen i de fagene hvor gutta ikke klarer det så bra i dag. For det er ingenting som tilsier at gutta ikke kan mestre de typiske teoretiske fagene. Og det er på en måte et viktig poeng. Og så er det jo sånn at hvis man hadde vekta karakterene på ungdomsskolen et antall timer man hadde i fagene, da hadde gutta gjort det mye bedre. For i dag så vekter man for eksempel språkfagene mye høyere enn realfagene og matematikkfagene. Ikke sant? Du har såpass mange karakterer i norsk, hvor gutta gjør det dårligere enn jentene, og så har du mye mindre i naturfag og matte. Så det er liksom et system man kan diskutere om det gjøres endringer i. Vi har flere spørsmål fra salen, så vi går rett videre til neste. Ja, med flere valgmuligheter så føler du også kanskje større rådvillhet. Mange ungdommer nå i dag sliter med å vite hva de skal velge som utdanning, både på videregående og på høyskole og universitet. Så jeg lurte på hva dere i Høyre, Mathilde, har lyst til å gjøre konkrete inngrep i ungdomsskolen. Som Torstein nevnte, så snakket de om å få inn innspill fra yrkesfaglige fag. Er dere enige i det, eller har dere noe annet dere vil komme med? Jeg kan nevne 2 helt konkrete ting. Vi etablerer nå en digital karriereveiledningstjeneste som er hovedsett i Tromsø, hvor formålet er at de kan være, liksom, ha sånn ganske bred både chat, avtale på nett, som når ut til unge over hele landet. I tillegg skal de drive opplæring av rådgivere på skolene.
Det tror jeg det å bruke det som, det som en plattform etter hvert tror jeg kommer til å være viktig. I tillegg har vi sagt at det faget du i dag har på ungdomsskolen, utdanningsvalg, er kanskje det faget som blir nedprioritert først. Hver gang man skal ha, liksom, ta igjen noen andre fag, eller ta igjen noe man går glipp av, så puttes det inn utdanningsvalg. Det er veldig variert. Men at det faget må styrkes og tydeliggjøres kravene til, og der bør det også være mer praksis ute i arbeidslivet, og mer kjennskap til ulike retninger som man kan velge. Og så vil jeg bare si at yrkesfag, for eksempel, lenge så var hovedutfordringen der rekruttering. Det er fortsatt en utfordring, men vi ser at yrkesfag som en retning å velge har økt betraktelig de siste årene. Så det er mye mer status å velge yrkesfag nå, og det tror jeg er mange årsaker til. Men blant annet at man kanskje fordommer rundt yrkesfag har blitt borte, eller redusert. Er du enig i det forslaget å fremme her, eller? Ja, det er ja. Ja, men da går vi videre til neste spørsmål. Ingen skal krangle om det. Ja, hei. Jeg lurte på hva dere tenker på angående private skoler, og hvordan det påvirker forskjellene i samfunnet. Da tenker vi begynner med Høyre der, jeg. det kan vi gjøre. Altså, private skoler, det er skoler som har på en måte en rettighet til å kunne etablere seg. De får jo ikke offentlig støtte. Det har vi noen av i Norge. Men det som vi har vært opptatt av er å ha tillate friskoler, altså skoler som får 85% offentlig støtte og 15% foreldrefinansiert. Steinerskolen er et eksempel, men også andre skoler som har oppstått. Før så var det sånn at det kunne bare ha et alternativt pedagogisk formål, for eksempel Steinerskolen. Mens vi har ment at dersom du er liksom en yrkesfaglærer og har lyst til å starte en skole, en mindre skole som bare er sånn dritgod, innenfor enten det er idrett eller restaurant- og matfag, ikke sant? Å ha en egen yrkesfagprofil på skolen, så bør det være mulig å starte. Og jeg tror det liksom handler om det mangfoldige tilbudet som jeg mener er veldig viktig for folk å ha. Fordi at når du bor i en kommune og opplever kanskje at de nærskolene dine ikke er for deg, du ønsker noe annet, det at noen kan starte noe på egen hånd, det mener jeg er en virkelig stor verdi. Så det har vi endret på, men samtidig så har vi ganske klare begrensninger. Ikke sant? Det er 15% foreldrebetalt, 85% offentlig støtte. Vi har hatt mange møter med friskoleforeningene som mener at de burde hatt mye mer på alt, men vi har ganske klare rammeverk rundt det. Og jeg mener det er en verdi, og samtidig som jeg er mot at man utvikler et parallelt skolesystem som man ser i England eller USA og sånne ting. Det er liksom ikke, det er veldig unorsk, og det er ikke det vi har i Norge. Men det å ha mulighet til å velge annerledes, det mener jeg er viktig for elevene. Betyr det at du er åpen for flere friskoler enn de har i dag? Absolutt. Altså, jeg er åpen for friskoler, men vi er veldig strenge i vurderingen. Så vi har satt nei til ganske mange som ønsker å starte. Vi stiller klare kvalitetskrav. Men jeg mener at her er det igjen sånn, hvis jeg som elev ønsker å gå på en skole, så skal politikerne si, ja, men hvis du starter på den, så på en måte, da svekker du offentlig skolen, så det skal ikke du få mulighet til. Når den skolen du har lyst til å begynne på, er noe du, altså, det, ambisjonene, ønskene dine, drømmene dine, det handler om å kunne starte på den skolen. Det mener jeg må være mulig. Så jeg mener det er positivt, og vi ser ikke en eksplosiv økning. Det er liksom langt opp på 90-tallet% av elevene er i en offentlig skole. Men at man har en, liksom, en annen mulighet noen steder, det tror jeg er viktig. Her har jo Høyre og Arbeiderpartiet en tendens til å være veldig uenige. Hva mener du om dette? Her er vi veldig, veldig uenige, og heldigvis det klarte vi å kjempe vekk den forrige privatskoleloven som Kristin Clemet innførte i 2004-2005. Den fikk vi reversert. Men da kalte de det privatskolelov. Nå, når Høyre kom i regjering, så fant de ut at privatskoler, det er folk mot. Så nå kaller de det heller friskoler, da. Så det er, jeg mener at det er veldig mye det samme, og heldigvis har Høyre også nå innsett at du må ha strengere krav. Men altså, jeg mener det hovedgrunnen til å være imot friskoler eller privatskoler er egentlig liksom litt det der innlegget som vi er inne på. At norsk skole er veldig bra. Den viktigste verdien ved norsk skole er at alle, uansett hva bakgrunnen har, møtes i den samme skolen. Sånn er det ikke i Sverige og i Storbritannia, der en har et, liksom et segregert skolesystem der ulike folk går på forskjellige skoler. Og med, til og med den friskoleloven som Høyre nå har innført, begynner vi å se tendensene på det. Og det er helt riktig som Mathilde sier, det er ikke eksplosivt, men allikevel, en ser flere og flere skoler nå som blir opprettet med, liksom sånn, med sånne halvalternativer. Og jeg kjenner Stavanger godt, der jeg er fra. Der har jeg nå for eksempel fått tillatelse til å opprette en sånn kristen friskole. Den skal de bygge 100 meter fra Kjensvoll barneskole og ungdomsskole,
som betyr at den kommer til å liksom, ta elever fra den kjensvolde skole, som sannsynligvis kommer til å gå over i den kristne friskolen, som gjør da at bare på bakgrunn av religion så skal du på en måte skille hva skole de ulike barna i det nærmiljøet går i. Til og med den bydelen som jeg bor i på Storau, så har de nå fått tillatelse til å opprette en sånn international school. Det er noen som har søkt om å få lov til å opprette en friskole som aldri har drevet med skole før. De eneste de har drevet med før, det er eiendomsutvikling. Så de har sett en mulighet i den loven som Høyre nå har innført på å tjene penger på skole. For nå tjener du faktisk liksom mer penger på å være som velferdsprofitør og investere i barnehager og skoler enn du gjør enn å putte de pengene på børsen. Og det som er synd med det er at på den International School i Stavanger så kommer da faktisk kanskje da, barna til noen av de oljearbeiderne fra USA eller Frankrike som er i Stavanger til å ha sine barn der. Og da blir det jo da sånn at liksom, med utgangspunkt i hvor du kommer fra og sånn sett, og som Mathilde sier, hva ambisjoner du har for barnet din, så kommer en liksom til å gå på forskjellige skoler der det som er bestemmende er om du har liksom råd til å betale for det, og det er en utvikling som vi er veldig imot. Så en ting er at vi er veldig skeptiske til den loven. Har jeg avbryter det her, og dette er også et tema vi kunne ha diskutert i dag. Ja, men jeg må få kommentere. Kommentarer, så har vi et siste spørsmål for salen. For det første, kristen friskole, det har jo dere vært for også. Det trodde dere fremdeles var for, at man kunne etablere. Det var jo den gamle friskoleloven. Det man har endret på er at nå kan man også etablere for eksempel en yrkesfagsprofilskole. Og det man tar elever fra barne- og ungdomsskolen, det er ingen som tar elever, det er da foreldre og elever som velger noe annet, for de ønsker et annet tilbud. Og jeg mener det er positivt, ja. Hvis man i Stavanger, som har en by som har veldig mange mennesker som kommer fra andre land og skal bo der i kort tid, ønsker at barnet sitt skal gå på en engelsk internasjonal skole, synes jeg det er fint at det er en mulighet for det. Så hvis, og det er en forutsetning, at det er også åpent for andre familier som ønsker å velge det, og at man ikke betaler høy foreldreandel. Det er en del av valgfriheten i norsk skole. Da avbryter jeg med deg der, og så tar vi neste spørsmål fra salen. Det blir også siste spørsmål fra salen. Yes, jeg lurer på hva dere mener om å innføre mappevurdering i stedet for eksamen og andre karakterer. Yeah. Det er kjempelenge siden vi har diskutert. Det var liksom et tema i 2002. Det er sånn ungdomspartiet vi diskuterte dette lenge, så husker jeg ikke hva vi mente med det da. Jeg tror politikersvaret blir at vi holder på å utrede dette med karakterer og måling og sånn. Vi ser på eksamensordningen, det er vi faktisk i gang med å se. Men kanskje særlig, hva er det du blir målt på, ikke sant, på eksamen? For hvis vi får helt nye læreplaner, helt nye kompetansemål, som er det jo veldig rart hvis du skal ha gamle eksamensoppgaver. Jeg tror til og med SV og Rødt, som var litt for det, har lagt det litt i skuffen. Ja. Men hvis vi ikke har tatt så veldig stilling til dette, så foreslår jeg at da klinker vi til med enda et spørsmål. Hei. Tusen takk for en veldig god debatt. Dette har vært veldig spennende å høre på. Jeg har litt lyst til å ta litt opp igjen det du nevnte i appellen din, Mathilde. Hva sa du? Det du nevnte i appellen din rundt fagfornyelsen og denne fagpakken som skal slankes. Altså, den utviklingen vi har sett nå har jo vært at man putter mer fag inn i skolen når man ser at man er dårlig i visse fag. Så jeg lurer litt på hvilke tanker dere har om hvilke fag som skal bli mindre, om noen skal ut. Hvordan forholder man seg til de mindre fagene som jeg typisk ikke snakker om i de her debattene? Og også nevnte du det her med at lærerne skal få større frihet til å velge selv. Så det gjør jo også at vi skrenker inn enda mer. Så jeg bare vil høre litt reflektasjoner rundt det. Da får du begynne. Jeg bare begynner med, hvis jeg får lov, med en veldig kort digresjon, fordi at i reform 97 så vedtok politikerne at 60% av undervisningsmetodene på barne- og ungdomsskolen, det skulle være tema- og gruppearbeid. Og det er et klassisk eksempel på veldig feilslått politisk detaljstyring av metoden man bruker, fordi man i etterkant innser at det er ikke bare samarbeidsevner og sosiale ferdigheter du lærer av det. Nei, det går faktisk ganske på bekostning av kanskje den klassiske gutten som ikke tar ordet så veldig mye, og flinke jenter som tar styring i gruppa, hvis man ikke kan bruke det, denne metoden. Så det man gikk bort fra det til å ha kompetansemål. Og da ser man at alle særorganisasjoner har sitt kompetansemål som de har lyst til å kjempe inn. Og jeg antar at Torstein har hatt møte med folk som vil ha sitt kompetansemål inn. Og vi skal nå legge ut læreplangrupper som har satt seg ned. De har fått disse tverrgående temaene, for eksempel livsmestring, som de skal inkorporere i læreplanet. Så skal det ut på høring nå veldig snart. Og jeg antar at øyeblikket det er ut på høring, så kommer det til å være medieoppslag og høringsinnspill på at de savner sitt kompetansemål.
Og da er det jo egentlig vår oppgave som politikere å skille det som faktisk er altså ting vi kanskje burde endre på i det som er ute på høring. Fordi vi er ganske lave skuldre. Vi har lyst til å få de forslagene inn. Og det som bare er liksom et forslag på å få inn enda mer. Ikke sant? De som jobber for trafikkopplæring, de vil ha i mange ulike punkter, og så er man, hvorfor skal det ikke stå mer spesifikt om 1814 og 1905, ikke sant? Hvorfor står ikke det spesifikt at de skal lære dette? Hvorfor står ikke holocaust, andre verdenskrig, ikke sant? Det var en stor debatt om det, det står ikke. Skal unge ikke lære om det lenger? Og så får du den diskusjonen igjen om hva man forventer at lærerne på en måte skjønner at de skal undervise i, og hva politikerne skal skrive detaljert i kompetansemålene. Så det er, jeg er veldig opptatt av å si nei til forslag, som er bare å putte inn mer. Det er på en måte min holdning nå fremover. Er du enig da? Nei til å putte inn mer konkrete ting? Ja, og det er jo det som er noe av det viktige med fagfornyelsen, at den på en måte skal slanke ned på alle disse kompetansemålene, og det enorme omfang av tingen på en måte må måles på. Arbeiderpartiet sitt alternativ har vært, vi har fremmet sammen med SV og Senterpartiet noe man kaller en tillitsreform i skolen, som i større grad handler om at man har tillit til læreren, som på en måte er fagpersonen i klasserommet, på at den klarer å ta de liksom, vurderingene som Mathilde peker på, hva som liksom, hva som er de tingene en må gjennom i de ulike fagene, men ikke minst også klare å styre unna liksom, ja, all den målingen og testingen som er og har vært. Og så vil jeg bare liksom, gjenta meg selv på akkurat det der, at fagfornyelsen er veldig bra. Det ser utrolig spennende ut det som kommer med de tverrgående tingene, og at den på en måte klarer å slanke ned. Men altså, vi må også innse at skal vi klare å innføre dette, så må det også komme midler på bordet. Hver gang vi i Norge har innført en så stor reform, så har det vært ganske store midler som har laget der på kompetanseoppdatering på en måte, og i tillegg liksom på utstyr og sånne ting. Og for, sånn, for eksempel bespørre med sånn praktisk-estetiske fag, kunst og håndverk og alt det der, så må vi endre noe av det med etter- og videreutdanningssystemet som vi snakket om. Det må penger til utstyr, til at klasserommene er liksom utstyrt godt nok, og at det er nok lærere da, til å klare å... Tid er jo den største mangelen i norsk skole når alt kommer til alt, så da må det, mener jeg, være nok lærere til at den klarer å gjennomføre alle de djerve målene vi setter. Vi kommer tilbake igjen til den, og jeg tenker det er et fint punkt å runde av på. Men det er ingen grunn til å fortvile over at debatten er ferdig, fordi at allerede i morgen så skjer det noe nytt på huset. Da har vi altså samfunnsmøte som er flyttet til torsdag denne veka, klokka 6, om Kina. Og så er det også selvsagt onsdagsdebatt igjen neste veka. Da skal vi diskutere om Norge er religionsfientlige. Så jeg håper jeg ser mange av dere der. Så må jeg si tusen takk til innlederne våre for flotte innlegg. Vil også si tusen takk til alle som kom, alle som stilte spørsmål. Og så har jeg takkelista som jeg må gå gjennom her, for jeg vil også si takk til Forsterkerkomiteen, til Videokomiteen, Café- og serveringsgjengen, Markedsføringsgjengen, Fotogjengen og alle som kom igjen. Ja, da sier vi takk for i dag.